Det har skjedd ganske mye siden jeg så dere sist her inne, men jeg er i hvert fall nå klar for å reise ut på litt shopping, og det gleder jeg meg til. Altså, jeg føler at jeg kommer til å unne meg noe digg. Det synes jeg man skal. Jeg har sittet her, og så har jeg hatt litt møter, og så har jeg redigert Reels og YouTube. Stakk ned og tok meg en te, som dere ser her, altså det bordet. Jeg kjenner at det her er noe jeg vil ha i huset mitt. Altså, jeg vil ha sånne her ting i huset, for det er litt sånn ekstra ting, litt annerledes. Vi reiser ut, vi ser hva vi finner. Kanskje ikke vi finner noen ting, men bare kjenner at jeg har veldig lyst til å se. Jeg gleder meg. Hey, ho, let's go! Jeg tar noe på telefonen, for jeg synes egentlig at det er like greit. Noen ganger føler jeg at det er så mye enklere å liksom bare ta den opp, og så bare begynne å filme. Altså, det har blitt sol. Jeg er så glad for det. Det var egentlig meldt en drittvær. Det hjelper veldig mye når det liksom er solen og skal gå rundt i byen. Men jeg tror mitt første stopp blir Road Juice. Altså, jeg ønsker det jo. Jeg må ha noe lunsj. Bare se så fint det er når sola skinner. Jeg skjønner jo også veldig sånn de som bor i Oslo. Fy faen, hvor mye gratis content de får. Det er jo alt her er jo så visuelt fint. Se på det her, liksom. Det er så grand. Så se på den vasken. Drømmevask. Den her skulle jeg hatt på det nye kontoret. Fy fader. Altså, hvis ikke dere har vært på Fredrik og Lovisa, altså på Sten og Strøm, så må dere faktisk reise hit, for det er så fint her. Se på det her da. Drøm. Og her er den sofistikerte duften. Det er den her jeg har på bloggerne. Den her som heter Jumpsuit. Den er dritgod. For å si det sånn, og jeg er så flau, for jeg blir flau av å gå rundt med poser som ser sånn ut i gatene, og jeg kødder ikke engang. Jeg blir på ekte dritflau, så jeg løper hjem nå, og det er ikke så ille som det ser ut, så nå har jeg fått to poser, og det er det verste som finnes. Så nå skal jeg gå tilbake til hotellet, skal jeg vise dere, og jeg er kjempeflau. Det her har jeg planlagt, og det var egentlig veldig bra, for da fikk jeg tak i det jeg skulle ha. Jeg har også vært en tur på Sara. Ja, jeg kan vise dere når jeg er tilbake på hotellet, da har jeg liksom bare prøvd å gjemme meg. Litt opp. Oi, helvete. Litt øyeblikk. Vi har dessverre et litt dårlig lyssituasjon her. Ok, so listen to me now. Altså, først og fremst. Så har jeg tenkt. Jeg skal unne meg. Jeg vet ikke hvorfor jeg blir veldig, veldig brydd av det her, men vi kan starte med denne da. Fordi disse, det her, eller vent litt, hva som var oppe. En katalog. Det her er faktisk to dufter, og jeg elsker duftene til Louis Vuitton. En av mine favorittdufter er jo derfra. Her. Fikk jeg bare én? Ok, da fikk jeg én duft. Det er hvertfall den her, som heter Cedar Batan. De her lukter så godt. De er en everyday parfyme. Elsker de. Jeg har hatt den her før. Så det er egentlig litt påfyll. Jeg liker den her godt. Jeg liker også den der Aptres Reves, ja. Det var tydeligvis det. Dette er veldig spesielt. Jeg må sjekke faktisk kvittering. Jo, det skal være en til her. Dropp det! Den ligger her. Fint skal det være, i hvert fall når man kjøper en duft.
Og det her var en duft som jeg husker jeg lukta på for 2 år siden. Den kom for 2 år siden, sommeren for 2 år siden, og da var jeg i Oslo. Og den gangen husker jeg tenkte, å fy faen, det var god. Og så husker jeg Vegard sa at den lukta som en tante, og jeg bare, hæ? Så jeg fikk med en liten prøve, og jeg kjøpte den ikke. Men nå er jeg veldig glad for at jeg kjøpte den, og den er en litt mer en sånn lilla. Her er den. De her navnene er dårlig på, kjenner jeg. Heres de Absurens. Da kan vi gå over til denne, for den også skremmer jo folk mer enn den burde. Den skremmer meg også mer enn den burde. Den her er også en ting jeg har tenkt på veldig lenge, og vært litt sånn der, Og hver gang jeg liksom ikke har kjøpt den, så har jeg liksom angret litt. For det er jo en ting jeg bruker ekstremt mye. Og det er, og jeg blir så glad den her faktisk, for det her er så meg. It's a beauty bag! Altså, nå kan jeg ha all min sminke og beauty oppi denne vakre lille saken. Og så er den sånn fin og beige inni, det ble jeg veldig glad for. Og det jeg skal gjøre nå da, det er å stappe parfymene oppi her. Så jeg har faktisk gått og drasset på så mange svære poser i byen her, egentlig for dette. Det er ikke rart jeg blir flau. Jeg hadde ett kjøp til, og det her er også noe jeg har tenkt på lenge. Altså, jeg driter i hva folk sier om Balenciaga. Jeg elsker Balenciaga. Min stil er jo veldig blandet. Jeg kan være alt fra sånn der, I don't give a fuck, og bare gå rundt i joggedress, liksom. Og stram hestehale, hard make-up, være veldig sånn hard. Samtidig som jeg også elsker den veldig delikate, litt sånn fine, lekende, feminine stilen. Så det her er kanskje den tingen jeg kommer til å få brukt nesten mest. For det er et plagg jeg bruker ekstremt mye. Og jeg liker det her, så uansett om folk sier sånn, nei, det er ute. Jeg bryr meg ikke. Jeg kjøper det jeg kommer til å bruke. Jeg kjøper ikke ting som er inn. Vi har the hoodie. Og så er det litt forskjell på dem, for den her, som dere kanskje ser, er sydd. Logoen er liksom sydd, det er ikke en print, og det var den sydde jeg ville ha. De er jo drit oversized. Og den her med en bomberjacket, dritkul, masse smykker. Det her er perfekt. Det er mange år siden jeg hadde lyst på den her første gang. Og jeg har fortsatt lyst på den. Det er da man faktisk kan være gæren å kjøpe ting, når man aldri har liksom kommet over noe. Jeg skal vise den, for den er ganske stor. Nå begynner det å bli veldig mørkt her. Så stor er den her. Og så var jeg en kjapp tur innom Zara, fordi jeg er 1,63 høy. Den buksa til den her, her kan du bare drite i. Det kan jeg ikke bruke. Så jeg kjøpte rett og slett en sort joggebukse på Zara, som jeg tenker er perfekt. Til denne så har jeg en sort joggedress. Og ettersom jeg nå skal snart på middag og stelle meg litt, så mangler jeg en sånn her singlet. Jeg må ha en sort singlet inn i en dressjakke. Og så kjøpte jeg en helt vanlig sånn sort bukse med sånn splitt, er det ikke det? Jo, en splitt i beina, nesten litt som en sånn tights, den her. So that was my shopping. Og det skal sies at det sitter det, altså. Det her er en tur hvor Karlsen unner seg. Det kan jeg bare fortelle da. Men nå gleder jeg meg veldig til å flytte inn i den der baggen. Så skal jeg sette meg ned der igjen og redigere, sånn som jeg pleier å gjøre. Så sjekker jeg heller inn igjen med dere når jeg har liksom stelt meg litt og sånn, og vi skal møte de andre ned på Nudi, ned på Barcode. Åh, det blir deilig. Dette er første gangen jeg faktisk er ute sånn på kvelden på flere måneder. Siden oktober, tror jeg. Så det blir gøy. Jeg må bare touche opp på det jeg har, for jeg rekker ikke å lage en full make-up på nytt. Åh, da føler jeg meg alltid så jævlig tørr. Så tar vi litt tørr liquid lipstick på det, ja. Og så fikk jeg altså en liten prøve på den her fra Armani, så det er den duften jeg skal bruke i kveld. Jeg kjører på en oversized dressjakke fra Zara. Dette er bare et belte fra henne som Maurits, som jeg kjøpte for lenge siden. Jeg har samme dressbuksa, og så har jeg noen høyhæla sko som er fra Naked, sammen med veska. Dette er jo den veska som jeg har hatt så lyst til å bruke så lenge, og endelig så kan jeg bruke den. Selv om det hotellrommet her er helt topp, så er lyset, se på det. Lyset er rebba. Det kan vi bare konkludere med. Men da skal jeg ta og slenge meg i en taxi, skal jeg møte de andre der nede, for det tar litt tid å kjøre dit, hva klokka? Ikke sant, jeg skal være der om et kvarter, det er bare å komme seg og gå det. Og noe jeg virkelig hater med vinteren, det er at stygge boblejakker alltid ødelegger outfitet. Jeg er for sein nå, så jeg skal så over til Nudi. Hey
Hei. Altså, vi har hatt så mye å snakke om i dag, så det har vært liksom vanskelig å ta opp dere og bare melde meg ut av samtaler for å skulle vlogge. Men jeg fikk jo vlogga litt, i hvert fall. Klokka har faktisk blitt 11:45. Og jeg skal tidlig opp i morgen. Jeg skal på møte faktisk bort hos Lyko. Og så skal vi jobbe videre med det her nye selskapet og litt sånt. Så jeg tar det med i morgen, men jeg prøver å sove nå. I morgen så tror jeg jeg skal sjekke ut, men jeg blir her en dag til, men jeg tror jeg skal sjekke ut i morgen. Samme av det, vi ses igjen i morgen. Good night. Altså, se hvordan det ser ut. Dette er det tørreste jeg har sett i hele mitt liv. God morgen, hvertfall. Jeg våkna opp i dag og fant ut med en gang at jeg må forlenge. Så jeg blir her til i morgen, fordi at jeg har en full dag i dag med møter. Og ganske sånne intense møter som gjør at jeg ikke får redigert. Jeg får ikke redigert videoer, jeg får ikke gjort noen ting. Og det å sette seg i masse møter nå, i dritmange timer, for så å kjøre hjem i 2 timer, ville jo gjort at hele den dagen her var over, og da rekker jeg ikke å redigere i dag. Så om 1 time så skal jeg ut på første møte, videre til neste, og så neste og neste og neste og neste. Og så stikker jeg tilbake igjen hit og gjør den jobben jeg skal gjøre, så kan jeg heller ta og så stikke hjem i morgen. Jeg tror det blir helt perfekt egentlig, så får jeg litt ro også. I dag er jeg så trøtt i trynet at det er helt sykt. Jeg er så hoven i øynene og trøtt i trynet. Og så er det helt grått ute. I dag blir det sånn trist vær. Så det er dritt. Jeg skal ta og sminke meg, gjøre meg klar, og så stikker vi til Lyko. Da-da! Så det her var det jeg kom opp med i dag. Jeg har tatt en liten bønn. Veldig sjeldent jeg har, men at jeg orket ikke å vaske håret i dag, så det måtte bare bli sånn. Ha på meg den nye hoodien, og så har jeg bare tatt en bomber jacket over. Har en type dressbukser med bootsa mine. Så det her får bli dagens outfit. Jeg skal prøve nå kjapt å få klipp sammen en reel. Hvis jeg rekker det, jeg håper jeg rekker det. Faen! Åh, jeg tror ikke jeg rekker det. The struggles is real. Jeg prøver i hvert fall. Hva har jeg å miste? Bare tid. Nå har jeg kommet til butikken, så her har vi en sånn liten hair bar. Altså, husker dere at jeg var her og åpnet denne butikken når det var før ikke Louisa? Da var den trappa her i marmor. Så det er veldig gøy å se hva de har gjort med stedet siden jeg var her. Det begynner å bli noen år siden. Vi skal gå rundt og kikke litt. Det her er Lyko-jentene. Hallo! Introduce yourself! Alexandra, markedsjef for Lyko i Norge. Koselig! Og Line, markedskoordinator i Norge. Hyggelig! Herregud, sykler vi VIPs. Det er ring light action her. Det er her oppe dere har eventer og sånn, har jeg sett. Se her, ja. Åh, det er litt sånn der style it yourself. Den er det Malin som har laget. Se, de har Dyson her også. Oi, den barrelen vil jeg ha. Ok, nå har jeg en kurv her. Som jeg tenker at jeg skal teste liksom hypa TikTok-produkter. Det er gøy, fordi det er så sykt mye her som jeg aldri har hørt om. Sånn som det merket her, for eksempel. Alle sier at det her er liksom en sånn super hypa brand. Det blir interessant. Ok, nå sitter jeg og venter på en Bolt. Jeg skal opp til Nydalen. For der skal vi ta og jobbe videre da. Jeg har sprayet lukta på her. Så jeg har den på meg. Men jeg skal vente litt med å fortelle dere hva jeg synes. Jeg har en ganske klar og tydelig mening. Jeg er tilbake igjen på rommet. Altså, vi har fått gjort så sykt mye da. Jeg ble så jævlig kvalm bare av den Uberen. Altså, han kjørte som en psyko. Så nå føler jeg at jeg er bilsjuk, liksom. Jeg kjører fra Nydalen og ned igjen hit. Noen av de Bolt-folka kjører altså som noen psykoer, men hodet mitt er så overalt nå, for nå har vi gjort så mye forskjellig. Men det her er i hvert fall de duftene. Jeg har 2 forskjellige her som jeg har sprayet. Fy faen, altså for det første så lukter de så mye, og nå som jeg er kvalm, så hjelper jo ikke det stort. Veldig mange bruker den her Rouge 540, eller hva faen den heter. Den er jo blitt en sånn hype. Det var ikke noe for meg. Altså, det er ikke sånn at jeg hater lukten, den lukter godt. Altså, den er veldig søt. Den lukter veldig søtt, litt sånn pudrette søtt. Så for meg så var liksom det en sånn, ja, det er en parfyme. Jeg liker nå kanskje dufter litt mer personlig. Det verste var at når jeg lukta nå, så tenkte jeg sånn, jeg vet om så mange som lukter den her. Men jeg har jo ikke visst hva den har lukta, så jeg har ikke visst hva de har hatt på. Så det var en pass for meg i dag. Jeg var jo på Lyko, og fikk beskjed om at det var så mange produkter som er sånn der, åh, alle elsker den her på TikTok, åh, den her selger vi så mye av, for den er på TikTok. Så jeg skal få meg masse TikTok-favoritter. En ting var dette merket. Nytt merke for meg, Florence. Florence by Mills. Dette er en lipmask. Oi. Hit Snooze lipmask heter den. Og det som fascinerte meg, er at den er blå. Eller altså, jeg vet ikke, er den blå eller er den gjennomsiktig? Det er ikke godt å si. Nei,
er liksom en... What the fuck? Det er liksom en gel. Det her var merkelig greier. Det er en gel. Hva kan man gjøre? Oi. Nei, hva er det her for noe? Jeg kjente som jeg tar gelé på leppene faktisk, sånn på ekte. Jeg har jo en favoritt. Det er jo den her. Jeg elsker jo den. Jeg legger meg om den natta. Jeg har den også i sånn der on the go. Den smaker jo godteri. Fruktvingummi. Men det er jo clean, og det er vegan, det er veldig mye forskjellig. Extra beauty sleep. This jelly lip mask works overnight to help nurture your lips. Ok, skal prøve å sove den her i natt, men akkurat nå så var det sånn, vet ikke om jeg kanskje liker den andre bedre, vi får se. Det her også er jo produkter som jeg har holdt meg unna så lenge. Jeg blir alltid sånn, hvis noe er en trend og en hit, så er jeg sånn, it's not that good. Men de her var tydeligvis noe av det man solgte helt ekstremt mye av på Lyko. Det her er vel egentlig en sånn all over fuktighetskrem. Og jeg forstår hvem som kanskje liker den her veldig godt, eller den her serien. Det er pumpeflasker, svære flasker, enkelt å bruke, veldig sånn basic. Det er billig, og jeg tenker at jeg skal prøve i hvert fall den her i dag. Det her er en rens. Hydrating cleanser, ja. Den her tenkte jeg skulle bruke som body lotion. Jeg kommer ikke til å ta den her som en fuktighetskrem. Jeg gjør ikke det. Jeg kommer ikke til å bruke den her på ansiktet. Jeg kjenner det. Ja, det lukter liksom akkurat sånn som fuktighetskrem lukter. Sånn gammeldags fuktighetskrem. A.k.a. ingenting. Altså, det lukter krem. Det er de minst sexy produktene jeg har sett i hele mitt liv. Det ser ut som noe du kunne hatt på sykehuset. Ja, den lukter helt likt. Herregud, det her blir jo spennende. Og så fortalte en jente meg det her. Sjokkerte meg. Det var en som sa, den her har tatt helt av på TikTok i det siste. Jeg bare, hva du sier? Jeg har brukt den her siden jeg var sånn 19 år gammel. Det er så sykt rart med sånne TikTok-trender. Den her lukter jo helt magisk. Den gir masse fuktighet. Den er deilig i håret ditt. Du får et veldig tungt hår. Så hvis du har et fint, tynt hår og vil ha volym, så skal du ikke bruke den her. Men hvis du vil ha pleie, så er den her kjempegod. Men den her har altså blitt en trend på TikTok. Og så har Karlsen løksa seg, for hun vil da teste eliksir. Dette er to fuktighetskremer, en rich og en fine. Det er en jeg skal bruke på dagen, en jeg skal bruke på kvelden. Ikke testet så veldig mye fra eliksir. Det jeg har testet er jo Niaktil, Niaxil, Nisil, den greia der. Og den bruker jeg jo hver dag, så nå tenkte jeg at jeg skal prøve dag- og nattkrem. Jeg skal også prøve padsene. Det er de her, pads med 15%. Jeg har tidligere brukt Skin Better, sånne peeling pads, så... Jeg er spennende på å prøve de. Det her var bare noe sånn små Kevin Murphy shampoo og balsam, for jeg hadde ikke nok shampoo og balsam med meg. Så det her kjenner jeg blir spennende. Nå må jeg har veldig dårlig tid. Jeg må legge meg her, holdt jeg på å si. Jeg må redigere, det er hele grunnen til at jeg blei igjen en dag til. Så jeg har fått på meg Sara joggebuksa mi, og skal legge meg og slappe av, sikkert bestille litt mat. Jeg er jævlig sulten. Så ta med det derfra. Fy faen, jeg føler at jeg har flyttet inn på dette hotellet. Jeg har vært her lenge nå. Jeg er så jævlig kvalm. Altså, så jævla kvalm. Åh, kvalm er det verste som er. Nå har jeg vann i munnen, sånn at det nesten detter ut av kjeften min. Ok, ja. Jeg redigerer, vi snakker senere. Hei! Du, jeg lurer på en ting. Når det kommer til internett, er det et nett man kan logge seg på som går litt fort? Ja, det er sikkert ikke noe galt med nettet. Det er nok bare det at fila mi er veldig stor. Nei, men da skal jeg prøve litt til. Da har det ikke noe annet nettverk som hadde vært sånn man kunne koble seg på og laste opp og så... Nei. Ha det! Hun trodde ikke noe på meg at jeg hadde en stor fil, og nei vel! Altså, en YouTube-video er en ganske stor fil. Åh, jeg har i hvert fall redigert ferdig den første videoen. Holder på å laste den opp, hvis jeg i det hele tatt får det her til, da. Ok, jeg føler egentlig at det her blir litt sånn verre og verre, fordi at jeg visste jo ikke at når du får levert en sånn her, så må jeg betale 50 kroner i tillegg. Og den cæsarsalaten her koster 375 kroner. Så til sammen for denne cæsarsalaten, så betalte jeg 350 kroner nesten. Det er som jeg sier, altså denne burde faen være god. Åh, det er gøy! Nå er det Farmen, sånn der finale, eller hvem som kommer, eller er det finale? Jeg vet ikke. Ok, helvete styr cæsarsalat. Ja. Det er jo en cæsarsalat. Absolutt ikke har vært 350 kroner, tro du meg. Og jeg hadde aldri kjøpt det hvis det var sånn at jeg hadde mulighet til å stikke ut, men jeg har ikke det nå. Så da blir det sånn her. Det skulle ha kommet en biff på kjøpet. Jeg kjenner det. Skulle det. Derfor var det godt jeg skal hjem i morgen. Ok, let's put this to test. I will now remove my makeup for you. Dette er jo ikke en makeup-fjerner, så jeg tenker at jeg skal fjerne sminke av meg først. Det er til normal til tørr hud. Renser og fukter huden, blablabla, eller kroppbeskyttelsesbarriere. Sykt svær! Og så kan jeg være den som snakker om det, men jeg kjenner at jeg er så sykt redd for å bli syk.
Ikke sånn at jeg er redd for viruset, men jeg har ikke lyst til å være syk. Og det er noe med når man er her, så er man så mye mer utsatt enn når jeg er hjemme, for det er så sykt mye færre folk. Nå kjører vi på da. Nå har jeg ikke noe øye-make-up-fjerner, så derfor går jeg rett inn med rødma. Hello. Nå skal vi se da, kanskje denne kan ta og ta bort restene. Oi, den er faktisk litt sånn gel-aktig. Jeg så for meg at den var litt mer sånn melk. Den lukter sykehus. Det som er, det er noen som liker sånne her produkter. Jeg pleier å like produkter som også er, på en måte føles digg da. Altså hele totalopplevelsen, skjønner du? Denne liker jeg ikke. Dette er en rens som legger igjen en sånn type film på huden, så det skal føles ut som den er. Så det skal føles ut som den er liksom veldig fuktighetsgivende. Jeg liker ikke at rensen min får meg til å føle meg fuktighetsgivende. Jeg vil på en måte fjerne rensen for å føle meg rein, for så å påføre fuktighet. Men den føltes liksom digg da, og jeg elsker at den er i en så svær pumpeflaske liksom. Det er jo helt nydelig. Den føles grei, men jeg kjenner at det er sånn belegg på huden som jeg ikke liker. Så de her testene går jo kjempebra for oss. Den kjennes grei ut liksom. Det kan jo sikkert være en sånn kjempegrei sånn familieprodukt hvis veldig mange bruker veldig mye rens. Ha den stående fremme så folk i hvert fall renser huden, tenker jeg. Jeg tror faktisk at vi skal komme tilbake igjen til vårt normale liv igjen. Nå dropper vi denne drømmeverden som jeg har levd i 4 dager. I morgen så blir det litt av det samme som jeg har gjort det nå, og så skal jeg jobbe, og så skal jeg kjøre hjem egentlig ganske tidlig. Men tusen takk for at dere har sett på, i hvert fall. Det har vært veldig gøy å ha dere med. Ta så abonner på kanalen hvis ikke du gjør det. Det blir jeg i hvert fall veldig glad for. Vi snakkes veldig snart igjen. Hei!